Jeg har skrevet siden jeg var liten, dikt og fortellinger og alt mulig egentlig, og alltid tenkt på det som min favoritthobby, det aller beste jeg vet å gjøre. Skrivinga er en plass der du kan slippe deg løs helt uten hemninger, og dikte opp og drømme deg vekk, og flytte deg i tid og rom, og sette ord på tanker og følelser du ikke finner språk for ellers, kanskje. Skrivinga for meg har gitt mye glede, men det har også gitt trøst, nye perspektiv, bedre forståelse for meg selv og for andre. Jeg tror at den frie, kreative utfoldelsen som skrivinga da har gitt meg i mitt liv, er noe helt spesielt og veldig, veldig viktig. Jeg tror det gjelder for mennesker i alle aldre, og jeg tror at det fortjener større plass og høyere status i skolen i dag. Hvorfor er du opptatt av kreativ skriving som metode i skolen? Jeg tror skolen kan spille en viktig rolle i å vedlikeholde og videreutvikle barn og unge sin kreativitet, og at norsklærere kan gjøre en formidabel jobb der. Som norsklærer har en et veldig stort mandat. En skal blant annet gjøre elevene sine til kompetente skrivere. Det får en ikke til hvis de ikke er glad i å skrive og ønsker å bruke skriftspråket. Og hvor lett er det, hvor glad blir du i å skrive hvis alt du produserer blir lest og rettet og vurdert etter en fasit? Hvor gøy er det å skrive hvis du hele tiden tenker på sluttproduktet og innleveringsfristen? Jeg tror det er ganske vanskelig. Jeg mener at alle kan ha utbytte av kreativ skriving, og at gjennom jevnlig øving så kan en trene opp evner til å skru av selvsensuren, slippe seg løs og sette ord på det en bærer på inni seg. Det er noe som har enorm overføringsverdi til andre deler av livet. For eksempel når en blir eldre og skal inn i yrkeslivet, så er det å kunne være kreativ, kunne tenke nytt og gå inn i prosesser med et åpent sinn og prøve å komme på ideer uten å hele tiden bremse og stoppe seg selv, tror jeg er noe han har veldig stor nytte av. For kreativitet handler ikke bare om å skrive dikt, det handler om å tenke nytt og tørre å tenke nytt og ikke være redd for å presentere den rare ideen en kom på. Kanskje så får du aldri sekser i norsk, men du kan fortsatt formidle og utforske og komme på helt nye ideer og sette ord på tanker og følelser. Og jeg tenker at en tekst ikke trenger å være riktig for å være viktig. Det er noe jeg tror en må lære elevene sine, sånn at de ikke pakker ned skrivesakene for godt etter en skolegang. Jeg selv har, som sagt, skrevet siden jeg var liten, men det mest gudsbenåda ved det er jo at det alltid har gitt meg glede. Jeg har skrevet fryktelig dårlig og fryktelig flaue ting, men jeg har alltid blitt oppmuntret til å fortsette. Og til å fortsette å eksperimentere og prøve meg fram. Jeg lærte av jevnlig øving, av å skrive mye, av å få tilbakemeldinger og å ha prosjekt, langvarig prosjekt. Jeg lærte av prøving og av prosess, og det kan dine elever også gjøre. Hvordan underviser du i kreativ skriving? Først av alt så tror jeg at den må skape gode holdninger, at den må snakke med elevene sine om kreativitet og om kreativ skriving, om hva det betyr for deg, hvordan liker deg å uttrykke seg, hvordan musikk hører de på, hva leser de, hva skriver de hvis de skriver, hva instrument spiller de. Og at en må inn og skape en bevissthet om mangfoldet av tekstlige uttrykk. At det gjelder alt fra Bjørnson til Beyoncé, og gi den kreative skrivingen mer status. Når det gjelder de kreative skriveoppgavene, så tror jeg det viktigste der er å gi dem jevnlig, at i stedet for å ha en
liksom, fagdag eller en temadag i halvåret, at den gir små jevnlige drypp av kreative oppgaver og gjør den kreative skrivingen til en fullverdig del av norskundervisningen. Opplevelsen av egen skriveprosess kan aldri være feil, og det er helt greit hvis elevene synes det er vanskelig, for prosessen er målet. Alt handler ikke om resultat. Etter en kreativ økt, i stedet for å snakke om resultat, så kan en snakke om prosess. Hvordan var det å skrive? Var det noe som var vanskelig? Hvorfor det? Hva skrev du, og hvorfor skrev du det? Og så må en for all del la de kreative øktene være gøy. Og ikke tvinge noen til noe. Det skal være frivillig å dele, altså lese opp i klassen. Det kan føles veldig nakent å skulle lese opp noe en har skrevet i en sånn kreativ økt. Det kommer jo helt an på liksom, hva slags kultur en har i klassen, men at en eventuelt kan gi anledning til å levere anonymt, eller at en leser opp tekster uten å si hva som har skrevet der, men at en ikke presser elevene sine til å lese opp noe som kanskje oppleves litt, at det er litt sårt eller vanskelig eller flaut på en måte. Nei. Ja, det høres kanskje uoverkommelig ut, men det trenger heldigvis ikke å ta så veldig lang tid, i alle fall ikke hver gang. En kan for eksempel sette av 3-4 minutter til en økt med automatskrift i begynnelsen av en time. Automatskrift ligner veldig på det en kaller for tenkeskriving i norskdidaktikken, og det handler om å slippe seg løs og la tankene flyte og se hva som skjer. Da skriver en intensivt i noen minutter. Pennen skal ikke forlate papiret, og du skal ikke stoppe opp. Det er veldig morsomt, men det er også veldig krevende for mange, og det krever øving. En må gjøre det noen ganger før en får det til, fordi det tar tid for elevene å tvinge hjernen ut av rett gale modus og faktisk la ting bare strømme. Det går an å leke seg med norsk pensum også. Du kan la elevene skrive sin egen versjon av en pensumtekst, utfordre deg til å flytte handlinger i tid og stad, eller formidle temaet i en helt annen sjanger. Så kan en roman eller en novelle bli for eksempel et avisinnlegg, eller et dikt, eller en sang. Og da tipper jeg at en også husker roman eller novella bedre. I tillegg så kan en bruke pensum som utgangspunkt for en fri skriveøkt der en lar elevene assosiere fritt rundt det de har lese eller sett eller hørt. Du mener at det er viktig å hente inspirasjon fra ulike kommunikasjonskanaler når en driver med kreativ skriving. Kan du fortelle mer om det? Du kan vise et bilde eller spille av en sang som utgangspunkt for en kreativ økt, og velg for all del noe fra elevene sin hverdag, fra deres virkelighet. Velg noe fra topp 40-lista for eksempel, eller be deg komme med forslag selv. Musikk er veldig viktig. La deg skrive en tekst med utgangspunkt i favorittsangen sin, eller la deg bytte favorittsanger og skrive ned det de har hørt i andre sine favoritter, for eksempel. Hvis du har tid til en lengre økt, så kan du la elevene velge tema selv og slå seg helt løse med sjanger. Noen synes kanskje det er vanskelig å komme på noe å skrive om, da kan en ta en liten fellesrunde og brainstorme forslag på tavla. Eller det finnes en Tumblr-side for eksempel som heter Writing Prompts, som har veldig mange morsomme oppgaver. Så gi gjerne elevene drahjelp der de synes det er vanskelig, men selve skrivingen, den kreative prosessen, skal alltid være fri.